vei til Beiarn, der du kan ha minnerike opplevelser både til lands og til vanns og under jorda med. Men først skal vi i bryllup. På Savjord i Beiarn har denne karen, han Magnus Stensland, bygd en tro kopi av stavkirka fra Gol i Hallingdal, bare i mindre målestokk. Det er blitt en helt spesiell kirke, og i 2009 fant dette stedet et bryllup litt utenom det vanlige. Han Arvid Lundbakk var 90 år da han og 77 år gamle Anne Johansen ble smidd i hymens lenker her. Vil du elske og ære ham, og bli trofast hos ham i gode og onde dager, inntil døden skiller dere. Så gi hverandre hånden på det. Hvordan føltes dette? Det føltes veldig artig. Kjempeartig. Jeg synes denne kirka har vært fantastisk. Jeg har vært og sett henne flere ganger når de har holdt på bygd. Jeg sa at hun kunne vært artig å gifte seg her, men det var jo ikke sånn at jeg tenkte på hva jeg skulle gjøre det, for det var jeg jo ikke tenkt på. Hvem var det som frid? Det var han aldri, det ville påstå. Nei, han ville ikke han dreg på det, men det var han. Det var du. Dere var i hvert fall enige. Jeg var enige, ja. Det er klart det er spennende å gifte seg. Det er også spennende å ta en tur inn i jordas indre. Og det finnes det mange muligheter for i Beiarn. Kommunen har over 170 kjente grotter. Løvstadgrotta er et godt sted å begynne hvis du er ukjent med grotting. Først må du bare få på deg noen godt egnet klær, for det er både kaldt og sandete der nede. Sånn, ble det bedre nå? Grotteguiden har utstyret du trenger. Da skal vi inn i kulden. Jeg synes de ser litt skremt ut. Ja, en spede start på grotta. Grottene i dette distriktet er dannet av vannets utgravninger i kalkstein og marmor. Det tar tid, og derfor er grottene alltid gamle. Mange av våre grotter ble dannet under siste istid, men mange er også betydelig eldre. Her ser vi sånn kalk da, som er skilt ut med grotte med drippstein. Helst ikke ta på. Hvis du da tenker at den vekser et millimeter på 1000 år, da, så kan du bare begynne å telle. I Grottodalen, hvor Løvstadgrotta ligger, finner vi landets tetteste konsentrasjon av grotter. Det er veldig mye grotter når vi tenker Beiarn. Det er faktisk rundt 170 grotter som er registrert. Og det er sikkert dobbelt så mange til hvis den begynte å sømfære alle kriker og krukker her. Og her i denne dalen her, som heter Grottodalen, har vi 70 som er registrert. Og der det er vatten og marmor, det finner vi grotter. Og det er det veldig mye av i Beiarn. I Løvstadgrotta er det tre små innsjøer. Derfor foregår en del av grotteferden med båt. Den kanskje største utfordringen er å sitte i en trang båt når det er lavt under taket. Jeg sitter lenger frem nå, ja, for nå blir det vanskelig å styre. Dere damer får hjelpe meg da. Når du har vært gjennom noen sånne passasjer, kan det være godt å se dagslys igjen. I taket greveling, grevelang, det bor en grevling i taket greveling. Vi har ingen eller viller eller krokopfanter, men vi har en grevling i taket. Etter å ha vært i fuktig mørke, kan det være godt å krype i hus. Vi besøker laftehytta på Storjord for å se på de stolte husflidstradisjonene i bygda. Husfliden hadde jo en veldig spesiell plass i og med at bærværingene så isolert som de var. Så var de jo stort sett nødt til å lage selv alt det de trengte. Og det var karfolkene de styret med alt som lagdes ut av tre og jern og hva det kunne være. Kvinnfolkene strekket og sydde og vevde. Og produktene er jo de samme som de laget på 1800-tallet, til dels i hvert fall. Vi har jo til og med fått en egen beiarvott nå, som ble presentert i vinter. Den får man jo kjøpt her selvfølgelig. Som ferdigvått eller som byggesett, garn og mønster. Beiarn har en av landets beste laks- og sjøørretelver. Miljøet på elvebredden er svært godt. Ikke minst takket være at grunneierne har kjent sin besøkelsestid og virkelig lagt forholdene til rette.
Beierhelga er jo en sportsfiskerhelg, men samtidig rekreasjon for mange. Så jeg har lyst til å komme seg bort fra jobb og ja, fra ladd batterier og komme seg bort og kose rett og slett. Snakk med andre folk, og det er jo et litt spesielt miljø som skapes langs med elv, ikke sant? Og alt er godt tilrettelagt med gapahuka, toalett og alt. Og etter elva ble rotenonbehandlet og er friskmeldt, så har jo laksen kommet tilbake i store mengder. Og det er klart, nå kommer det mye, mye mer laks opp enn det noen har gjort. Ser du fisken her? På Storjord bor han Frigg Ottar Ros, som nærmeste nabo til elva. Han er svært glad for laksefiskets betydning for bygda, og han nøler heller ikke med å henvise folk til Beiarns flotte fjellområder. Så har vi jo en masse superfine fjellvatn, som også er litt bruket og der det er et stort potensial. Og så er jo naturen i Beiarn sånn at hvis du ønsker et rolig terreng, så fer du til Tollådalen eller på østsiden av dalen. Ønsker du mer utfordringer, så fer du vestover, altså på vestsiden opp i Beiardalen. I det hele tatt veldig variert, og jeg tror de fleste får tilfredsstillet sine ønsker. Ingen tvil om det. Beiarn er friluftskommunen. Men du kan ha det hyggelig her også om du ikke har med fjellsko. I Tvervika for eksempel driver kunstnerparet Kurt Edvin Blix Hansen og Anne-Rita Nybostad spennende galleri og kafé. Gammelbutikken var et knutepunkt før, da trafikken ut og inn av Beiarn gikk over fjorden. Nå er butikken full av kunst og god kaffelukt. Jo, den er gjort om til en slags gallerikafé. Og det er gått 60 år da, siden den ble åpnet første gang, og derfor så brukte vi det navnet EFTF, efterfølger. Grunnen til at man flytter ut i periferien, det er jo at man får arbeidsmuligheter uten å betale det kvite ut øyet. Det er et ordentlig plass å bo, og vi har en liten unge som går i barnehagen og kjører han om morgenen og har hele dagen fri til å jobbe. Så det er et godt, og Beiarn kommune må jo berømme for å være en vanvittig flott kommune å bo i for kunstnere. Vi har i hvert fall fått utrolig positiv respons. Lenger opp i bygda bor en mann med en helt spesiell interesse for traktorer. Det er den omtalte gråtassen. Og den har jeg hatt sans for fra jeg var ganske ung. Og så begynte jeg jo med det at jeg fikk tak i først en, og så øka det på. Ja, jeg har kjørt han en god del mens jeg var ung. Jeg falt totalt for han. Jeg syntes det var virkelig traktoren. Men nå har jeg den sjette på gang, han skal jeg hente i neste uke. Da har jeg seks. Hva sier kjæringa da? Nei, hun sier jo selvfølgelig det som de fleste kjæringa sier, at det er noe unødvendig det der. Terje Strand driver ikke noe museum, men tar gjerne en prat med likesinnede. Og han samler ikke bare på traktorer. Han har også en anselig samling krus. Og glass. Ja, og sluker. Det er Devon-sluk. Produseres ikke lenger. Nei, så du ser igjen, det er ikke hobby det står i. Som du skjønner, Beiarn har mye å by på. Vi avslutter oppholdet med et besøk på Villmarksdagene. De er så populære at befolkningstallet i den lille kommunen gjerne tredobles denne helgen i august.